President, regjeringen er veldig flink til å snakke om omstilling, men det skjer jo veldig lite. Jeg står her med et av mange innspill som regjeringen har fått i løpet av våren. Det her fra Abelia, Norsk Industri, Norsk Olje og Gass og Tekna, som tok til orde for en ordentlig innsats for teknologioverføring fra petroleumssektoren til andre deler av norsk næringsliv i revidert. Det er et av mange innspill det er vanskelig å se noe igjen av i det reviderte nasjonalbudsjettet som regjeringen har lagt fram. Der det virker som om regjeringen ikke ser på den voksende arbeidsløsheten som en overordnet oppgave å ta fatt i akkurat nå. Det er kommet mange innspill om behovet for tiltak for teknologioverføring, som vil være det mest konkrete vi kan gjøre for omstilling. Hvorfor gjør ikke regjeringen mer for å gjøre dette i praksis? Regjeringen har en retorikk for omstilling. Når skal regjeringen få en politikk for omstilling? Statsråd Mæland. Ja, president, vi er helt uenige i den virkelighetsbeskrivelsen representanten her gjør. Omstilling er ikke noe du vedtar i et regjeringsnotat. Det er noe du faktisk må gjøre noe med. Og de innspillene vi har fått fra næringslivet siden vi tiltrådte, de er veldig tydelige. Sats på samferdsel, kutt skatter og avgifter, gjennomfør forenklinger og sats på næringsrettet forskning. Det gjør vi. Vi ser også på alle innspill som kommer. Vi følger situasjonen veldig nøye, men vi lytter i aller høyeste grad til næringslivet og de innspillene som kommer. Og derfor har vi også gjennomført det i de budsjettene vi nå har lagt frem og fått flertall for.